Hei, kan jeg gå inn og filme? YouTube-kanal. Jeg filmer, dere kan se på etterpå. Oi, takk. It's a wedding here. Surprise. Kan jeg filme først? Det YouTube. Det min YouTube-kanal. Kan jeg filme først? YouTube? Ja. Jeg har en kanal. Dere kan se den etterpå. Ok, takk. Det går bra, jeg kan ta den. Det om Oslo, folk. Det om Oslo. Bare legge ut. Takk. Er det streaming? Nei, laster opp etterpå. What is the name of here in English? This is the city hall. City hall of Oslo. Kan du si noe om det på min YouTube-kanal? Nei, jeg beklager. Jeg kan ikke det. City hall. Yes. Takk. Oslo kommune, and in English is the city hall of Oslo. All over the world. Oh, here's the
architect. Det er min YouTube-kanal, dere kan se dere her etterpå. It's my YouTube channel, you are here. Skal dere være neste? Ja. Dere skal være neste? Neste bryllup? Oi! Begge to. Jeg tror dere må være single. Nei? Okay. They will come out. As a... Husband and wife. Er du pappa? Ja. Ok, gratulerer. Ja, han er min del, han er begge to min del. Ok. Ja, alle to. Gratulerer. Ja, takk. He is the father and very happy. Plåttelig ganger du? Ja, takk. Ok. I have this one. Jeg har YouTube-kanalen, du kan se det etterpå. Det er lov til å blåse litt på det. Hvordan det fungerer? Oi! Vel, jeg tror jeg bare tar det ut på den ene, i den ene. Det är ju vitt.
jeg vil ha deg. Ja, ja, absolutt. Har du kortet mitt? Har du mitt kort? Kortet ditt, ja. Se deg på YouTube-kanal. Going to marry in City Hall. We are going to go around Oslo. I was so lucky today to have this ready in my canal, my channel. Thank you.
Det er bedre. Er dere pappaer, begge to? Nei, jeg er ikke pappa. Vil du si noe? Pappa? Han veileder, Guro dommer, han veldig inspektør, min hjerte for. En hjerte, jeg del av det. Jeg neste generasjon. Jeg fra Beitestolen, jeg norske familie, norske system. Altid norske system. Så kongen buden, folk buden. Det var land, det veldig viktig. Grunnloven veldig viktig. Alle samme arbeidet passer på hverandre. Det veldig viktig. Tusen takk. Vi har samme arbeid av hverandre. Det mange som ser på ikke kanalen min. Bare et similær er veldig viktig. Kan du si på engelsk? Ja. Det mange amerikanere som ser på kanalen min. Ja, everybody er very important. We must learn other people. Or we give it to the, we are, our explain. Everything we must learn from other people. Or learn from them. We must do it best, we can get it best. We are not foolish doing, or foolish get it. God bless us. They are a belly big. Thank you very much. Good luck. Yeah, for... thank you very much. You are welcome. Yes. He was Papa. Are you Papa till Brun? Life.
Good luck.